Hei og velkommen til Lerøy. Har du lyst til å bli med inn og se hva vi driver med? Lyst til å sjekke ut huben der vi driver med innovasjon og produktutvikling? Marianne, vi har en kunde som ønsker å utvide hvitfisksortimentet sitt i butikk. Samtidig så er de nysgjerrige på tare som mat. Og det er det vi jobber med her nå, Fredrik. Ja, og det jeg har tenkt er at vi skal bruke torsk, og vi skal bruke loinsen som vi deler i porsjoner. Og så skal vi ha på tare. Hva tenker du der? Jeg tenker i forhold til torskeloin, så er det vel den med havsalt som er mest ypperlig. Det synes jeg er helt perfekt. Og så har jeg tenkt vi skal ha litt grønnsaker til, og da har jeg tenkt på broccolini og hjertesalat. Test ut det. Og så har jeg lyst til vi skal toppe det med olivenolje for å få frem det vegetale. Høres meget bra ut. Og da må vi gå på kjøkkenet og teste det ut. Det må vi. Sånn, Torbjørn. Da tenkte jeg vi skulle ta og begynne å lage produktet. Her er to fine loinstykker. Og så aluminiumsform, den minste. Og på den ene så legger vi hjertesalat. Har på et stykke fisk. Den andre, broccolini. Sånn. Og så Viktig ingrediensen. Mer pulver. Ta rikelig på, ja. Ja. Cirka 4% total krøget av meg. Ja. Havsalt. Sånn. Og så har vi på olivenoljen. Så inn i ovnen. Yes.